Interview. Hva heter du? Jeg heter Gregor. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Polen. Hvor bor du nå? Nå bor jeg i Norge. Når kom du til Norge? Jeg kom til Norge i 2010. Hvilket språk snakker du? Jeg snakker polsk, norsk, engelsk og spansk. Hva driver du med? Jeg er norsklærer. Hva gjør du på fritiden? Vel, jeg trener en del. Men jeg liker også å slappe av foran TV. Jeg er også glad i å reise. Hva din favorittmat? Det et tøft spørsmål, for jeg liker mange ting. Jeg liker blant annet pizza, biff, sushi og pierog. Hva liker du best? Kaffe eller te? Jeg liker best kaffe. Takk for intervjuet. Bare hyggelig. Nå det din tur. Hva heter du? Hvor kommer du fra? Hvor bor du nå? Når kom du til Norge? Hvilket språk snakker du? Hva driver du med? Hva gjør du på fritiden? Hva din favorittmat? Hva liker du best? Kaffe eller te? Takk for intervjuet. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja, sprawdź nasz kurs wideo Norweski od podstaw, w którym to krok po kroku nauczymy Cię mówić po norwesku. Link do kursu znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Pamiętaj również o subskrybowaniu naszego kanału, tak żeby nie ominęły Cię przyszłe lekcje. Tak for mig. Ha det bra.